Velkommen til det første intervjuet med Nordnets nye analytiker og aksjeekspert Roger Berntsen. Velkommen til oss, Roger. Takk, takk. Du er jo et kjent ansikt for mange av våre kunder allerede, siden du har vært Netfonds ansikt utad i mange år. Og nå har vi blitt kolleger, det er jeg veldig glad for. Ja, det har vi. For Nordnet og Netfonds er nå blitt ett selskap, og vi har nå flyttet over 40 000 Netfonds-kunder over på Nordnet sin plattform. Det skal bli Dream Team. Det blir veldig bra. Du har hatt hele karrieren din i Netfonds. Hvordan er det å komme til Nordnet? Nå er det jo sånn at Netfonds hvor jeg har vært hele min karriere, som du sier, i over 13 år. Og Nordnet, det er jo som, det er litt av det samme. Så dette, det er overgangen å komme hit er veldig liten. Og spesielt at jeg skal jobbe med å være jo som Nordnets ansikt utad, blant annet, så ser jeg for meg at det blir en myk overgang, og dette kommer til å gå veldig bra. Og det er jo fordi at vi, hvis jeg skal liksom trekke litt lengre en linje, så er det jo sånn at meg personen har aldri sett på Nordnet som en konkurrent, men har mer sett på Nordnet som en som er med i et maraton sammen med oss. Det som er viktig med dette maratonet er at det er kun premie til pallplassen. Så for at vi skal jo som være her til slutt, så må vi vinne det maratonet. Og vi ligger veldig godt an, Netfonds gjorde det, og Nordnet ikke minst. Nå er vi ett, så vi har alle forutsetninger for å vokse videre i sammen. Og det gleder jeg meg til. Mm-hmm. For du er vant til å tenke langsiktig og strategisk, og du var så vidt inne på det. Norsk finansbransje endrer seg, og du, ikke overraskende, så tror du at Nordnet er har lysutsikter, men de tradisjonelle meglerhusene kommer til å slite mer, mener du? Jeg er optimistisk med tanke på finansbransjen generelt, og ikke minst for aktører som oss. Altså Nordnet, vi har det som kreves, mener jeg, for å være her om 20, 30 og 40 år. Og det er fordi at vi er bygd på IT-systemet som er effektive, som er stabile. Vi har bygd på en prosess som er kostnadseffektive, og så har vi en kundebehandling, og vi har produkter som skaper tillit ut til massene. Så vi har det som kreves. Den tradisjonelle meglerforetaket, den vi er vant med for 80- og 90-tallet, der tror jeg at naturlig blir litt mer komplisert. Og det handler om at gitt at ikke du som er forankret i robust IT-systemet, så skal du som ta oss i kapp igjen. Så akkurat derfor så har det vært veldig spennende å være i Netfonds i alle år, og nå i Nordnet fremover. Så i alle fall, ja, utsiktene ser lys ut, men jeg tror det kan være forskjellige utsikter, alt etter hvilken type finansforetak du er. Det skal bli kjempespennende å følge med i videreutviklingen. Nordnet har jo aldri hatt en analytikerstilling før. Vi har en investeringsøkonom, vår kollega Mats, og jeg er jo spareøkonom. Vi har jo diskutert nå de siste dagene her hvordan vi tre skal jobbe sammen. Kan ikke du forklare litt mer om hva som er tenkt her? Nå er det jo sånn at altså et stikker her, det er jo trekløver. Og grunnen til at vi kan kalle oss et trekløver, det er jo det at vår altså kompetanse, den toucher bare hverandres. Sånn at vi kan utfylle den rollen og være den kanalen, eller kunnskapskanalen, inspirasjonskilden, til både langsiktige fondsparere, det kan være langsiktige investorer i enkeltaksje, og tradere. Så jeg er ganske sikker på at vi kan få til en bra kombo der, som kommer alle våre kunder til nytte i årene fremover. Du vil fortsette å publisere den kjente morgenrapporten som kommer ut før børsen åpner og som spår børsåpninga. Den vet jeg at mange små og store investorer følger med argusøyne. Hvordan klarer du egentlig å publisere den morgenrapporten hver morgen? Du har jo tre små barn som er både mindre og nærmere alder enn mine tre barn. Nå er det jo sånn at jeg startet, altså i Netfonds så har vi jo hatt den i alle år, altså i 13 år. Hver dag uavbrutt. Og jeg startet jo med utsendelse den, når jeg ikke var et familiefar. Sånn at jeg har gått til alle stegene med å få en familie som nesten er litt tilpasset rundt den arbeidssituasjonen som jeg har. Jeg står opp klokka 6 om morgenen, bruker de to første timene til å publisere eller skrive denne morgenrapporten. Og du har selvfølgelig nå tre barn rundt meg. Men det funker, og de
fleste har akseptert den. Men som sagt, og det er noe som kommer til å fortsette her i Nordnet, i ulike kanaler. Så det er noe som, ja, som følger med min rolle, og vil følge med i årene som kommer. Det er kjempebra, og den morgenrapporten ligger jo nå hver morgen på Nordnet-bloggen, og vi jobber med et system for at man kan abonnere på den og få den i innboksen hver morgen. Ja. På Twitter så er du kjent for din store beundring for Warren Buffett og Charlie Munger, som er kjent for mange. Kan ikke du utdype hvorfor du er så begeistret for disse to gutta? Nå er det jo sånn, i alle fall hvis du ser på det som, ja, som nettfondskunde og kollegaer, tidlige kollegaer, familiemedlemmer og sånt, så blir jeg gjerne liksom beskrevet som Buffett junior. Det er noe jeg er stolt av. Og grunnen til det er at jeg har brukt de siste 15-20 årene, altså jeg har brukt veldig mye av livet mitt på å studere strategiene, filosofien og lærdommen for Buffett og Munger. Grunnen til det er at jeg ønsker å bli best på det jeg holder på med. Og da er det helt naturlig å gå i fotsporene til disse to, Buffett og Munger. Så er det jo sånn at Nordnets kunde fremover kommer selvfølgelig til å bli bombardert med dette her i ulike kanaler, der jeg er med å kommentere børsmarked og aksje. Og jeg er jo en sånn, jeg er jo en fullblodsanalytiker, sant? Så jeg har mye å si i utgangspunktet når det kommer til verdsettelse. Og så er det jo sånn at aksjemarkedet, der har du gjerne en pris, men ting er verdt noe annet. Så det er noe som jeg vil prøve å bringe med inn videre i Nordnet, som jeg tror kan være til glede for veldig mange av våre kunder. Mm. I Netfonds så hadde du også et forvalteransvar ved at du hadde et diskresjonært mandat ved å forvalte de tidligere Netfonds ekstra porteføljene. Kommer nye og gamle kunder til å få se noe mer til disse porteføljene dine? Det gjør de, men de vil gjøre det ikke som diskresjonære mandat. De vil få tilgang på de gjennom min bruker på Shareville, Bull Berntsen. Der i første omgang så vil den Netfonds ekstra Norge-porteføljen bli gjort tilgjengelig. Så der kan kunde, de gamle Netfonds-kundene, pluss Nordnets kunde, få tilgang på den og kopiere og speile den som de måtte ønske. Så dette er porteføljen som er viktig for meg, som jeg gleder meg til å forvalte videre via Shareville. Mm. Og for nye kunder som ikke er kjent med Shareville-konseptet, så er det slik at alle Nordnet-kunder kan registrere seg på Shareville, og det er en sosial aksjeforum hvor man kan følge porteføljen til hvem man vil. Man kan sortere på hvem som har høyest avkastning siste måned, siste år og så videre. Og der kan man også følge Roger sin portefølje, og hver gang du gjør endringer i den porteføljen, så vil du få en mail, en varsling, og da kan du i praksis kopiere den porteføljen med veldig kort forsinkelse. Ja, og så vil jeg jo tillegge det at de porteføljene som jeg eventuelt vil ha på Shareville, de er jo sterkt forankret i Buffett eller Munger-filosofi. Mm. Så dette det er jo noen som kan følge en distinkt forvaltningsstil fremover. Så jeg tror det kommer til å bli veldig spennende. Både for meg selv, men også for våre kunder. Og det her er jo reelle sparepenger, så det er jo dine sparepenger du plasserer i disse porteføljene. Ja. Jeg har også en spareportefølje på Bjørn Nordnet på Shareville, og der har jeg en langsiktig fondsportefølje bestående av aktive fond, faktorfond og indeksfond. Så jeg også prøver å være litt smart, prøver å slå indeksen. De fleste som har fulgt meg en stund og fulgt andre en stund vet at det er lettere sagt enn gjort å slå en enkel verdensindeks. Mm. Hva er ditt beste råd til nybegynnere som vil begynne å spare og investere i aksjemarkedet? Altså, hvis du er nybegynner og skal inn i aksjemarkedet, så må du ha respekt for realitetene. Da begynner du forsiktig. Mitt klare valg vil da være å gå til billig indeksfond. Sant? Vær sikker på at du får den avkastningen markedet genererer, uten at det koster deg veldig mye. Så er det spørsmålet, ønsker du å bli en mer sofistikert investor, bli flinkere, så har du dessverre nødt til å prøve og feile. Du må kjenne på smerten av det å tape. Det har jeg gjort. Det har Warren Buffett og Munger gjort. Det vet vi at de fleste suksessfulle investorer sier de har gjort. Det kan være Spitalen, eller det skal være Kjell Inge Røkke og disse her. Mm. Vet du hva? Det er det det handler om. Prøv å feile i aksjemarkedet. Da lærer du mest, men du må passe på. Du må ikke offre alt på en aksje du ikke har kunnskap om. For da kan du fort tape alt. Mm. Til slutt,
Hva tror du om aksjemarkedet fremover? Blir det fortsatt like turbulent, eller vil det roe seg litt etter hvert? Nå er vi jo i en spesiell situasjon, en situasjon som ikke inntreffer ofte. Det er det at de lange rentene i USA er under de korte. Det er et forvarsel på at det blir lavere forventninger om fremtidig vekst og inflasjon. Og det er jo negativt for aksjemarkedet. Vi hadde det senest i 2007. Så er det jo sånn at i denne gangen, om det er annerledes eller ikke, det skal vi være forsiktig med å si, men i alle fall er det mye som tyder på at den handelskrigen mellom USA og Kina, den har vart så lenge nå. Han begynner jo som å gi effekter, negative effekter på verdensøkonomien, og har satt dere i denne situasjonen. Så vi fikk jo en korreksjon i fjor høst på de globale aksjemarkedene, veldig kraftig i USA, til dels kraftig på Oslo Børs også, og vi er ikke ferdig med den enda. Så enn så lenge så må man kanskje være litt forsiktig, for realitetene har blitt litt forverret, og da er det viktig å være opptatt av hva vi har investert i. Fokus på kvalitet, fokus på kanskje å være i selskapet som har livets rett, som vi vet er her om 10, 20, 30 år, og har en balanse som ikke er strukken. Sant? Og da er det jo sånn at normalt sett, hvis det blir en skikkelig nedtur, så blir forholdene for disse selskapene normalt sett bedre. Men uansett, fokus på, for de som har fokus på langsiktig sparing, så er det jo sånn at det er vanskelig å time store nedturer, og derfor så skal han heller ikke gjøre det. For vi litt vedkommende hvor ekspertisen går på fondsplassering og den slags, så er det jo det at fokus på å ha fond som er forvaltet historisk veldig godt, og som koster relativt lite. Og da tror jeg at du over tid vil gjøre det veldig bra i aksjemarkedet. Og det er jo litt av, det er jo produktet vårt. Altså vi gjør tilgjengelig investeringsmuligheter for de fleste. Altså privatpersoner og institusjoner for den saks skyld, de er jo ikke i stort mån i vår type virksomhet. Jeg tror for øvrig om noen år frem i tid, så er det naturlig at alle type investorer har funnet veien til plattform eller til selskap som oss, en aktør som oss. Så det blir spennende å se. Men i alle fall, usikre tider, fokus på kvalitet, men du må heller ikke glemme effektene av langsiktig sparing. Så det er jo sånn mitt generelle tips. Så bra. Tusen takk. Våre kunder, både nye og gamle, vil se og høre mer til deg, også til meg, i tiden fremover. Du vil etter hvert være med i podcasten vår, ha nettmøter, skrive blogginnlegg og lignende. Så velkommen ombord, Roger. Takk.